Hallo og velkommen til en ny video. I dag spiller jeg Rocket League alene. Jeg tenkte jeg kunne spille alene i dag. Fordi at... og så hadde jeg lyst til det, og så er det veldig lenge siden jeg hadde... jeg har lagt ut en... Rocket League video, sant? Så... håper dere er glad for at jeg lager en ny video nå, da. Ta litt tid. Ta det bare. Ja, men det funker nå, da. Det tok så lang tid, da. Så det pleier aldri å ta så lang tid. One player, jeg må en player til nå. Ja, der begynner vi. Sorry hvis dere hører den lyden. Det er bare jeg som prøver å sette meg opp i stolen min. Fordi jeg sitter nede på gulvet. Seriøst? Er de så noobs? Åja, det er OV-boostet! Jeg er vant med Exec. Jeg hater den nye oppdateringen, rett og slett. Jeg elsker de nye tingene, men jeg hater den nye hoppegreia. Det hater jeg. Unnskyld for det, altså. Jeg skulle egentlig ikke ha oppdatert det, vet du. Der kunne jeg hatt sjansen. Å, jeg har så mange. Yes! Jeg liker ikke at de folk, det er jeg ikke liker med multiplayer, at de aldri... Det er at de aldri... Ja, you know. Hva var det jeg skulle si nå? Jeg er sånn... Jeg er så glemske. De kaller meg for... jeg pleier å glemme veldig mange ting. Så vi fant opp en, på en måte, sykdom.
Elias Tose kalte jeg ham for. For de heter Elias. Så det er bare et skudd da. Oh my god, hva slags skudd er det? Det er så dårlig. De er så dårlig. Oh my god. Seriøst. Oi, sorry. Sorry for det. Det var bare tull her. Ingenting skjedde. Jeg glemte å booste igjen. Åh, sick backflip, ja. Nei, oh my f***ing god. Og dere, vet du hvem som har blitt Gunther Gaming nå, hæ? Lik hvis du trodde at jeg kom til å vinne. Nei, jeg trodde jeg kom til å score, mener jeg. Sorry. Og lik hvis dere liker videoen. Det var verst. Det var bra da. Nei, vi tappte det i hvert fall. Ja, jeg bare flyr resten jeg da. Jeg fyrer i luften. Skal vi ta mot roboter denne gangen. Pro-roboter. En mot en. Se om hvem som er best. Kan dere se hvem som er best av meg? Og en pro bot. Det får vi vite nå. Nå er jeg litt spent. Jeg har faktisk aldri gjort det her. Jeg har aldri spilt mot en pro. Jeg har bare gjort det hos en kompis. Men jeg har aldri alene før. Nå er det vanskelig. Nå har jeg hatt denne banen her.
Oi, oi, det er Rumble. Jeg hadde glemt at jeg tok på deg. Og så selvfølgelig. Nei. Det var dårlig jobba med meg. Og så skårte jeg det første målet mitt. Jadda! Ja da! Den så sikkert var gode. Nei! Hvorfor dobbelhopper jeg? Ja da! Ja, dette er det coolaste jeg noen gang har vunnet. Og så vinner jeg mot en pro, det er så greit. Payback! Du får ikke skyte den muligheten her vekk, dumbass. Oh my god. Jeg må få den vekk. Jeg måtte bare få den vekk. Ja da! Jeg gir jo en proen her. Han skal liksom ha pro her. Det betyr det bare at jeg er proer. Og skal vi fly litt. Svarte. Fordi flying er den raskeste veien å komme med seg over. Oh my god. Du bare hjelper han akkurat der. Nå kjør den veien, du. Hva faen? Hva for en noob? Og folk kaller han for pro. Ja. Nei, kaff. Det var jo dårligst. Oi, 360, no scope. Neida, jeg vinner denne.
garantert. Jeg tror jeg skal klare et mål til. Hvis du spør meg. Nei. Eller kanskje han burde kanskje få et mål da. Ja, jeg vant denne. Jeg bare står her og danser, jeg. Skal få gjøre her, gøy. Jo, se på disse backflipplene. Og så til og med gjør sånn. Jeg liker det ikke her. Oi, kult. Ja, det er gøy det her. Veldig gøy å spille. Det er for dere. Ja, takk for at du så på. Legg igjen en like hvis du ikke har gjort det. Abonner hvis du heller ikke har gjort det. Og se dere neste gang. Ha det bra.